Oslo letter på tiltakene. Byrådsleder Raymond Johansen presenterte i ettermiddag en gjenåpningsplan i 5 trinn. Og for i dag, altså trinn 1, er det lov å være inntil 10 personer i private heimer. Den siste tida har det bare lov med 2. Det er også lov for i dag å være inntil 20 personer på organiserte idretts- og fritidsaktiviteter utendørs for barn og unge under 20 år. I slutten av neste veke skal byrådet vurdere når det er mulig å gå inn i trinn 2. Da åpner butikker, kjøpesenter, treningssenter og restauranter for skjenke alkohol fram til klokka 22, men med krav om matservering. Monopol, det er ganske populært. Det er en stund siden brettspillene var i bruk på fritidsklubben til Sterling fotball i Oslo. Et tilbud til ungdommer i en bydel der mange bor i trange leiligheter, og som har vært mer eller mindre stengt siden november. De trenger plass å være sammen. Det er ikke sånn som man er andre steder i Oslo eller Norge, der de kan ta med seg kompis og være kjeller. Så har man ikke et sted å være, så savner man det stedet ekstremt mye. Det er et tomrom i hverdagen vår. Det er ikke så veldig mye å gjøre utenom skole. Og det er skole, så er det egentlig, vi kan jo ikke gjøre noe annet enn det. Med store begrensninger i idretts- og fritidsaktiviteter, og med rødt nivå på skolene, var det mange som håpet på lettelser for barn og unge i hovedstaden i dag. Håndsprit, munnbind og bestemte skritt. Men for første gang siden september kunne byrådslederen komme med positive nyheter. I dag legger vi fram planen for gjenåpning, og vi går fra og med i dag til trinn 1 i denne planen. Fra i dag endrer vi forbudet mot mer enn 2 besøkende i private hjem, til at det nå er forbudt med flere enn 10 personer til stede i private hjem. Vi går altså tilbake til regelen vi har hatt for private sammenkomster lenge i Oslo. Vi åpner for utendørs arrangementer for inntil 10 personer. Vi åpner for 20 deltakere på organisert idretts- og fritidsaktiviteter utendørs for barn og unge under 20 år, og opp fra dagens grense på 10 deltakere. Det ble mange spørsmål om hvorfor det ikke åpnes mer i dag, når smittetallene nå har vært så stabile. Vi må gå steg for steg, svarer Raymond Johansen, som er fornøyd med at det i hvert fall åpnes litt i dag. Ja, det er i hvert fall kommet hit og fortelle om åpning og ikke nedstenging, som jo har vært veldig, veldig mange ganger tilfelle på disse pressekonferansene. Så sånn sett så er det jo en positiv dag, men det er jo langt igjen til vi kan være ordentlig glad. På organisert idretts- og fritidsaktiviteter. Pressekonferansen i Oslo førte ikke til de helt store endringene for ungdommene på Tøyen nå. Bedre enn ingenting. Det hjelper ikke så veldig mye. Utover at de får være litt flere på trening ute. Hadde du håpet på litt større lettelser i dag? Jeg hadde det. Men den mangeårige barne- og ungdomsarbeideren er ikke overrasket. Vi må jo tenke at ungdommene kan ta med seg smitten hjem også. Så det handler mer enn som så bare åpne for å tilfredsstille alle. Men det er en fare for at det kan føre til alvorlige konsekvenser. I neste uke blir det gjort en ny vurdering av når innendørs fritidsaktiviteter for barn og unge i Oslo kan åpne. Skiltet har vi tatt ned. Som alle har forstått, så er vi helt stengt, dessverre. Så får vi ta den opp igjen når Raymond Johansen har gitt oss grønt lys.